programmet Norges nest herligaste møter vi i dag 44 år gamle Kåre Jonny fra Vartdal på Sunnmøre. Støyte det altså, nå har jeg kjørt drosje i ett forbannet strekk som er i forgårs ettermiddag, altså til Sundhever og Ultenvik og Forsnavåg og Fisk og you name it. Støyte det. Men jeg bør nå ikke klage da, det er noe stort sett kvinnfolk jeg driver og frakter på, vet du. Nei, det er hun ikke tål, dette der sier, vet du, om kvinnfolk og uniform, altså. Og det virker så, det er levlende likegyldig om det er vinklet og stripe, eller det stender bort av taxi på jakken. Kvinnfolk kan det streime på uansett. Jeg har i grunnen vært nødde til å på en måte innføre visse restriksjoner. Så jeg på en måte begynner å si at jeg kjærer kun de tiksene som skal 50 kilometer eller lengre, altså. Ja, hvis det ikke er noen gode grunner til noe annet, da. Så jeg finner kropp til dem, altså. Neida, men det må jo være litt business, og ikke bare pleasure ut av disse turene, altså. Så det er noe sånn det er borte. Kåre Jonny er drosjesjåføren, pratmakeren og kvinnedyrkeren alle vet hvem er. Skuldast det hans utadvente væremåte, hans klare meninger og hans uslåelige engasjement, eller bidrar kanskje også hans noe spesielle arbeidsantrekk til at han bidt seg merke i denne friskussen fra Sør-Sunnmøre? Altså, det er klart han har fått seg noen kommentarer opp i noen år, ikke sant? Men det som jeg sier, at det er to ting jeg driter i, og det er slike her kommentarer fra sånne besservissere, og så er det doskålene hjemme. Ja da, men du spør om grunnen til at jeg gjenger i slike tikts. Eller tights, hvis det skal nå være voldsomt fine på det. Det er for så vidt todelt. Det ene, det har litt med, rett og slett med identitet å gjøre. Ja, det vil jeg påstå altså. Min identitet og min fortid da som skiløper. Det var en voldsom kløpper i skisporet i City. Og så har du noe annet aspekt oppi det. Og det går litt på komfort. Ikke sant? Hva skal jeg si det? Altså, la oss kalle en spade for en spade da. Jeg er godt utstyrt. Den saken er greit. Hva er det han sier, han dikteren han Nesdal? En svølke så stor som en eikekvist. Neida, men i alle fall da, det er noe med at det er så mye som jeg sitter i ro inne i drosjene her. Og hvis jeg da skulle sitte med noen dongeribuks eller slekt for noe så hertje som bare tusen, vet du, da er det noe så mye bedre å liksom sitte i tekstsen. Og da får vel ikke karen liksom styre seg sånn som han vil, hadde så nær sagt. Og når han har det godt, så har jeg det godt. Og ja, jeg er litt opptatt av dette med treffsel på arbeidsplassen og at det skal fungere og en skal ha det godt. Ja, viktig. Det er ingen tvil om at den eksentriske drosjesjåføren er en livsnyter av rang. Anten det er på mat, drikke, underholdning eller kvinnefronten, så liker Kåre Jonny å ta føre seg som han så treffende uttrykker det. At du har fruktfatt, ikke sant? Og der har du noe gjerne. Du har eple, og du har pære, du har bananer, du har druer, appelsiner, ikke sant? Og da lurer jeg på hvorfor skal det være slik da? At hvis du har tatt deg i pære, liksom valgte jeg ut den pæra. Skal du da liksom holde deg til den pæra for all evighet? Altså, det måtte være mye mer interessant å liksom kunne ta seg et jaffs av epler, et jaffs av pærene, et tugget av bananer, en appelsinbåt. Altså, poenget mitt er at jeg liker fruktsalat. Tok du den, eller? Det ble ikke lange pausene for den populære drosjesjåføren. Pliktene kaller, og damene. Ja, nei, men det tenker jeg ikke skal være noe problem. Men Austefjorda, sier du, Austefjorda, men der er det nå vel, der er det nå vel en god 50 kilometer, ikke det? Ikke? 44? Ok. Men du, sjekk meg, hva måler dine da? Ja, du, dette tenker jeg så skal ordne likevel, du. Dette skal gå så fint. Flotte greier. Nei, men da er jeg der om en sånn 28 minutter, sier vi. Flott, flott! Greit! Ha det bra, ja! Flott, hei! Yes! Austefjorda next! I
kommende utgave av Norges nest herligaste skal de få møte Gjertrud Finden. Kvinna som siden midten av 80-tallet har bodd i en silo på en nedlagt fjellgard i Sogn. Inntil da har ei fortreffelig veke. Oh, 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 she's a lady. Talking about